en ikke Tom Waits relatert sak som kunne egentlig være relevant for meg. Har dere sett den gitarstroppen her? Jeg hadde bursdag for ikke så lenge siden, og kjæresten min lærte seg å lage, altså lærte seg å jobbe med skinn, så jeg laget og kutta ut det skinnet her. Er ikke det ganske supert? Nordsjøen for oss.